I am feeling really cute with the ponytail and the curls, you know. Men, jeg kommer til å få migrene om en halvtime, så la oss hoppe inn i det. Apropos hår, jeg har ikke alltid hatt så fresht hår. Det er så mye jeg har gjort med håret mitt. Den reisen jeg har hatt med mitt hår før jeg i det hele tatt startet med YouTube. Det er ikke et kapittel for seg selv, det er en hel bok for seg selv. Jeg fikk nemlig tilsendt en bok med min hårhistorie. Kjære Sandra, vi gleder oss til å se deg gå gjennom dine beste og verste hårtrender. I alle dager! Dette er absolutt mitt verste hårminne. Nei, dette har jeg lyst til å gi til dere. Det at jeg i det hele tatt har hår igjen på huet er et mirakel, og jeg har bare en person å takke det for. Det er ikke meg selv, det er frisøren min. I love you. Men gjerne spar videoen til etter dere har sett denne her, fordi i dag så skal vi gjøre noe som jeg har fått seriøst. Jeg har fått tilsendt DMs, videoer, altså folk har spurt meg direkte. Kan du prøve det her? Fordi det har vært overalt på TikTok. Jeg bruker mye tid på TikTok, så jeg visste hva det var snakk om, og det er jo nettopp da denne kaffen. Blander pulverkaffe, sukker, vann, og så skal du røre dette her, altså seriøst, til det blir en mousse. Det er også en greie som har blitt tatt opp mye på TikTok, at dette her tar tid, og du kommer til å bli sliten. Så jeg er veldig spent, jeg skal få det til. Jeg har liksom et skikkelig sånn når det kommer til kaffe. Da liksom skrus konkurranseinstinktet på, så dette her skal vi klare, dette her skal bli bra, og jeg skal naile det her. Men før vi begynner, så vil jeg bare minne deg på om du ikke har gjort det allerede, og trykke på subscribe. Så nå er det egentlig bare å begynne. Nå trenger jeg først mobilen min. Ja, jeg har fått ny mobil. Jeg vet ikke om dere har sett at jeg har fått ny mobil. Jeg er alltid den som går rundt med sånn knust, kjempegammel telefon. But look at me now! 41,1 millioner visninger har hashtaggen whipped coffee. Wow. Altså, det ser helt fantastisk ut. Det ser ut som en blanding av kaffe og sjokolademoss. Det er bare sånn. Du skal ha pulverkaffe, sukker og varmt vann. Jeg har rosa vannkoker, selvfølgelig. Young people fall in love with the wrong people sometimes. Huet mitt er bare en spilleliste av alle sangene som er på TikTok. Det går om og om og om igjen. It never stops. All the boys in my phone are regular, so don't talk to me. Jeg skal bruke, jeg har jo ikke kjøtt. Har jeg boller i det hele tatt? Den er ren. Sånn. Nescafé Acera Espresso. Jeg har jo en sånn her. Cirka en. To, kanskje. Jeg liker sterk kaffe, så jeg tror det var like mye sukker. En, to. Ja, sånn. Her har vi da miksen. Litt sånn dagen der på diaré, men det her går kjempefint. Hvis jeg har forstått riktig, så skal jeg bare røre det her i sånn 20 minutter. Det ser faktisk ut som det blir tykkere allerede. Ikke smak på den underveis. Vi prøver med den her. Jeg vet ikke om det er å jukse, liksom, eller om jeg fucker det opp nå, men nå skjer det ting! Oi! Hæ? Ødela jeg den? Nei, jeg gjorde ikke det. Oi. Den begynner liksom å slite den der melkeskummeren, så det tror jeg er et bra tegn. Den begynner å ligne på noe. Så langt. Så er det blitt en ganske sånn, det har blitt en tykkere konsistens, det er det helt klart, men det er ikke så mye, så jeg tror jeg skal prøve å adde litt mer. Her og dobler det. Jeg tror faktisk det skjer noe her nå. Å fy faen! Dette er tungt! Har jeg visst? Selvfølgelig har ikke jeg visst. Jeg skal klare det her, jeg har bare bestemt meg for at dette her skal jeg klare, og det her skal bli dritbra. Lysere og lysere. Åh, fy!
sånn her på morgenen, liksom, når du skal lage kaffen din. Det ser ut som sjokolade. We're getting somewhere. Tenk at dette her er kaffe og vann og sukker. For nothing really matters. Oi, her må det vaskes. Jeg er så sliten. Bored in the house and I'm in the house bored. I'm bored in the house and I'm in the house bored. I'm bored in the house and I'm in the house bored. But I'm bored in the house and I'm in the house. Jeg håper dette er godt. Jeg håper det er verdt det. Det ser faktisk ut som det blir noe det her, altså. Wow. Jeg har lært av mamma at når man klarer å holde den opp ned, uten at den faller ned, så er den ferdig. Det var med eggedosis da, men jeg tenker det her er litt av samme greia. Jeg må håpe at den ikke faller i trynet nå. Tada! Proof. Så her har vi det. Det som det gjenstår nå er bare som om jeg skulle lage det vanlige iskaffe, så et glass med isbitter og melk. Og så tar jeg det på toppen som liksom kaffen. Så, nå er jeg så spent. Altså, jeg har stått her i 20 minutter, kanskje en halvtime til og med. Det har gått så lang tid at til og med lyset har begynt å bli dårligere utover denne videoen her. Isbitter. Havremelk. Det her ser så digg ut. Se på det der! Se på det der. Det ser helt magisk ut. Det var litt ut som en bæsj, men det er jo fint. Det ser ut som en dessert, liksom. My whipped iced coffee is ready. Altså, se på det her. Det ser seriøst ut som en dessert. Jeg håper det smaker godt, så nå skal jeg bare ta og røre litt. Altså, det her er så merkelig. Wow. Tenk om det her smaker helt forferdelig. Altså, det ser litt ut som sjokolademilk. I'm not gonna lie. Ok, da er det bare å smake. Cheers! Oi! Wow! Not gonna lie, that was freaking amazing. Jeg kødder ikke engang, jeg trodde jeg skulle synes det her var dritnasty. Det er noe med den konsistensen som bare er helt, jeg klarer liksom ikke, det er ikke som en frappe, fordi den er mye mykere, den har ikke de kornene. Den er jo søt. Jeg tror hvis du ikke liker kaffe så godt, hvis du liker mer sånn søte iskaffer, eller er sånn person som bestiller frappe og sånn, så tror jeg du kommer til å like det her. Jeg får nok helt klart mer sånn dessert-vibe. Jeg kommer nok ikke til å lage den her til frokost, rett og slett fordi det tok veldig mye tid, det er mye sukker, og det blir liksom for søtt til som en kaffe-kaffe da. Men wow! Overrasket, jeg er skikkelig overrasket. Her var jo kjempegodt. Jeg er ikke noen kaffeekspert, men jeg er en kaffe-elsker. Jeg drikker mye kaffe, jeg liker å liksom teste masse varianter av kaffe. Så hvis du er som meg, så anbefaler jeg å teste det her, bare for opplevelsen sin skyld. Jeg har aldri vært borte i noen lignende før. Så jeg vil gi denne terningkast, og nå er jeg på terningkast, så 1-6. Jeg har fått litt kritikk for det i det siste, at jeg går opp til 10. Jeg vil gi terningkast 5. Så for all del, sitter du hjemme og kjeder deg om dagen, så er det bare å dra frem litt pulverkaffe, sukker og vann, og vispe i 20 minutter, halvtime. Nå skal jeg love deg at da går tida da, for å si det sånn, og du ender opp med noe veldig digg. Peace out! Jeg er egentlig ferdig for dagen. Min jobb er gjort. Jeg er så sykt sliten i hånda. Så jeg bare skal legge den her litt på is, slappe av med litt Netflix i bakgrunnen, så tror jeg det blir bra. Jeg håper dere likte denne videoen. Hvis dere ender opp med å teste og lage denne whipped TikTok-kaffe, greia. Gjerne send meg en video eller bilde, eller video at dere tester, og reaksjonen deres, en liten sånn dere tester til meg, det hadde vært kjempegøy. Jeg har ikke så mye annet å gjøre enn å sitte her hjemme med meg og snakke med dere og lage videoer og content, så det er bare å sende meg meldinger og videoer og hva enn. Så håper jeg selvfølgelig at dere har det bra om dagen, at dere holder dere friske og tar vare på hverandre. Så må du selvfølgelig huske å trykke på abonner før du går, hvis du likte det du så, og har lyst til å se hva jeg finner på nå fremover her på kanalen. Det er jeg like spennende på som dere, så jeg håper vi ses i mine neste videoer, eller på mine andre sosiale medier, som kommer nå om 3 sekunder. Ha det! 1, 2, 3! Fuck it!